Nå er den Occupy Wall Street og Occupy overalt begynt å våkne opp igjen, og det gir meg litt håp for fremtiden. Jeg gjør ingenting selv, fordi jeg en lat faen, men jeg respekterer virkelig folk som prøver å gjøre verden til et bedre sted. Det som var fascinerende i starten var at Occupy Wall Street begynte, så de demonstrantene hadde, i motsetning til staten Israel, så hadde de ikke tillatelse fra amerikanske myndigheter til å okkupere et visst område. Så de kunne ikke få lov til å bruke mikrofoner, så de fant opp det de kalte folkets mikrofon. Det betydde at hvis noen stod og holdt en appell, og folk lenger bak ikke kunne høre hva som ble sagt, så gjentok de det nedover rekken. Og da sa han, det her folkets mikrofon. Det viskeleke, det ikke det? Var det ikke det vi gjorde i barneselskap? Og hele poenget var jo at du skulle fucke opp budskapet. Det var det som gjorde det morsomt. Vi kunne begynne med, Janne liker Martin. Men på en av rekken så sa de, Janne sugde svømmelaget. Og Martin ikke lenger interessert. All tannkremen i verden kan ikke berge det her forholdet. Du vil jo ødelegge budskapet. Du kan begynne så ærlig du vil. Du kan begynne med å si at vi skal bombe Libya for å få lukrative oljekontrakter. Men på en av rekken så sier de at vi skal være med i en humanitær intervensjon for å beskytte sivile. Åh, vi er så morsomme. Ja, Norge selgte våpen til Gaddafi 6 måneder før vi var med på å bombe han bort. Vi er så jævla nobel.